Erik Solén som driver med X-Run. Du är en arrangör av det. Har du känt det som? Stämmer det. Du måste fortälla mer vad detta är. Ja, X-Run är något som vi startade I fjol. Då körde vi två konkurrenser I fjol. En I Eidsvoll och en I Oslo. Så har vi fortsatt I år som har ökt med en konkurrens så nu har vi tre. X-Run är ett terränghinderlöp som är allt från 5 till 10 km långt. Och så pass ja. Hvor vi har hinder placerat ute I skogen och inne på ved start- och målområdet. Det är hinder som allt från höga väggar till armgång I stiga, till löpning I däck, till klättring I tau. I X-Run brukar vi också vannelementer, balanser på vann. Svømming, over og under forskjellige ting. Så ja, moro. Det som en som sånn, militærøvelse, rett og slett, og ordentlig innebane, rett og slett? Det stemmer. Altså, det har et militært, militært fremkamppreg, men det også preget av veldig mange andre ting. Sånn som crossfit har vi brakt inn I det hele. Så vi har jo egne hinder, som for eksempel CrossFit Oslo står for. Det også bærer preg av store konsepter I utlandet, sånn som Tough Mudder og Spartan Race og sånne ting, hvor vi har hentet inspirasjon ifra også. Men samtidig så har jeg prøvd å gjøre dette til vårt eget. Vi har satt opp hinderene for å gå godt inn I den norske naturen. Vi bruker tre. Veldig mye treverk I de hinderne vi setter opp, sånn at de skal se bra ut. De gir et solid inntrykk. Så ja, de tingene viktige for oss å skape et helhetsinntrykk over at dette bra og gøy å være med. Det dere som har kommet på det, eller det et konsept som kommer fra utlandet? Eller? Du kan si at X-Run står jeg bak, så jeg initiativtaker bak X-Run. Jeg har jo vært I treningsbransjen I mange år, og ønsket å komme opp med noe som utfordrer folk på alt mulig av fysiske egenskaper. Alt fra selvfølgelig kondisjon, til muskulær utholdenhet, til koordinasjon, til balanse, til muskulær utholdenhet på I det hele tatt. For jeg har stor tro på at det man bør satse frem mot å være allsidig. Så, og samtidig kunne få frem gleden hos folk, sånn at man ser at det å klatre over et hinder, det gir en mestringsfølelse som igjen gir glede. Så det veldig, veldig viktig for oss. Hvordan har deltakelsen vært på de løp som dere har hatt? Du, vi har økt helt fra første stund. Vi, I Eidsvoll, når vi begynte, så var det en start for oss, og da hadde vi 70 deltakere. Tre måneder etterpå I Oslo så hadde vi 270. Oi! Og I Bergen var vi første gang I år, og der hadde vi hele 240 stykker som deltok. Og så hadde vi 400 stykker som var med I Oslo nå, bare for en måned siden. Sånn, ja. Har dere noe, hva skal jeg si, treningssted der dere har en sånn bane som står oppe som man kan trene på, eller? Det har vi ikke, men det vi har gjort noen ganger at vi setter opp hinderene litt I forkant av selve løpet vårt, og så går vi ut på vår Facebook-side og informerer om at denne står oppe sånn at folk kan trene på det. Okay. Problemet med å lage en permanent bane blir at det først må man ha godkjennelse for at det skal stå på det stedet som vi skal ha, og det alltid noen prosesser. Og så det dette med at man da skal være sikker på at folk ikke ødelegger hindrene for oss og sånne ting, for det hender det hele færverk og sånt som skjer. Riktig. Folk som interesserte, hva gjør de? Du, dette så enkelt at vi har en Facebook-side, det X-Run. X-RUN, og vi har også en hjemmeside, xrun.no. Så bare gå inn og så sjekk. Vi kommer snart ut med datoene nå for våre neste løp neste år. Og da blir det garantert Bergen, Oslo og Eidsvoll igjen. Og så får vi se om vi utvider og gjør noe enda mer gøyere. Så det bare til å sjekke oss opp og bli med på noe som veldig, veldig gøy. Dere får masse lykke til videre. Tusen takk.